Nei, han er ute til lunsj. Og hva kan vi så til tjenestemiddag? Mornings. Her er vi igjen. Ja. Var det fin å jobbe? Endelig ser det ut til at vi har noe for deg, Fleksnes. Sier du det? Det var på tide det. Jeg har gått arbeidsledig nå siden firmaet gikk konkurs med feriepenger. Du vet, han direktøren der oppe, det blir jo rettsak om det der. Ja, men det er det harde tider. Ja, livet går ikke... videre. Ja? Livet går videre. Ja. Men du er ikke den eneste. Det går tusenvis av andre som er arbeidsledige. Ja, det er rart med deg. Du, er det vanlig å sitte og kline på offentlige kontorer? Hva tok en til av deg når du... Nå skylder jeg deg bare 191. Ja da, nei, det er hårde tider. Det er det. Du, det der jobben, hva er det, hva er det for slags sysselsetting det dreier seg om på en måte? Det er en slags vaktmester. Vaktmester? Ja, en alt mulig mann. Du. Se på dem hendene her. Kvalifiserte hender, uten træler eller noe som jeg har. Jo ikke noe annet av diplomati eller noe sånt. Det er flere stillinger. Her står jo her. Det er mye rart her. Se her, oversjef. Jeg er virkelig lei. Den der. TV-en, er ikke noe i TV-en? Noe ledig i TV-en som kan drive med deg i NRK-greier? Du er sikker på at du kommer til å trives i den jobben. Hva er det for noe? Det er alt mulig, mann. Ja, på hvordan? Jo, det er... Alt mulig, ja, det står her. Det er Biovita helsesenter. Det er et slags helsesenter. Helsesenter? Ja. Er det sånn slags nedfleskingsanstalt hvor du skal... Sånn for folk som har god nok råd til å spise seg feit og så slanke seg ned. Er det noe sånt nå? De ser helst at du begynner i morgen. Det, hva er lønna der oppe? Lønna? Ja. Så ikke noe står her, det står her. Tror jeg telefonnummeret er, ja. Det er for lite, vet du. Det holder ikke til meg der. Tenk deg hva jeg har. Jeg skal ut med bilen, har jeg. Skal avdrag. Moderen skal ha penger. Så har du tippinga. Så har du nålt pengelotteriet. Det tar på det der. Ja, men du skjønner, det er mer enn du får i trygd her. Ja, mer enn det skulle bare mangle. Det kan jeg ikke leve av. Det er greiene der. Det skal jeg si deg en ting, jeg. Du har fordelen at jeg fikk det hadde blitt dyrt for deg hvis jeg skulle sitte her og røyke på det der. Den der trygda, det er sånn. Hvis det ikke blir bedre tider nå, da emigrerer jeg til Arvika. Da mister Norge en av sine store sønner. Jeg har vært i Arvika, skjønner du. Vi var på tur med bedriftslaget der. Vi spilte fotball mot den der... hva var den hette? Det var Arvika Tekstil og Sønn. Det var svære greier. Det var ganske borget. Da var vi ute på sånn telt utenfor byen. Der var sånn porno-show og greier. Alle var med. Har du vært på sånt nå? Der? Nei. Det var sånn sent. Det er ikke noe sånt nå, det er det. Du tror, antagelig, det er derfor de har tatt meg, vet du. Det er, ikke sant? Sexy, sexy. Du, takk for all hjelp og assistanse i en vanskelig og tung stund. Hjertelig takk. Norge takker deg. Ja, lykke til. Biovita helsesenter. Thank you.
se skuffen der. Velkommen til Biovita helsesenter. Takk, takk, takk. Vi har nok gått av et opphold her, ja. Den skal vi nok snart bli kvitt. Jeg er ikke her som pasient. Jeg er ny vaktmester. Det er samme, det. Samme? Ja, jeg kan ikke gå rundt og se ut sånn. Den går ikke, den, ser jeg. Leser han dette? Skal han skrive under? Hva er det her, da? Biovita-erklæring. Undertegnede er kjent med et forbud mot innføring av følgende varer til Biovita helsesenter. Alle matvarer, fast og eller flytende føde. Alkoholholdige drikkevarer. Og annet som inneholder kalorier eller fett. Ja. Ja. Så skriver vi under, vet du. På den. Ja. Det er ikke mye plass å skrive på den veien. Forsøker det likevel, altså. Skriv bare. Ja, jeg nederst. Ja, jeg skriver ikke bare seg. Skriv navnet. Navnet. Navnet, ja. Ja. Ja, ja. Har vi dårlig samvittighet, vi da? Ja, det ender jo. Har vi noe i kofferten som ikke burde være i kofferten? Neida, vi har ikke noe i kofferten. Det har vi ikke. Nei, vi er sikre på det da. Ja, det er en vanlig koffert. Dette er ikke noe slags bærbart stabber, skjønner du. Nei, nei. Vi kunne kanskje åpne kofferten da. Det er ikke nødvendig for min del, altså. Vi åpner den kofferten, ja. Du, nå tok det meg en halvtime bare å få pakka den igjen, så da hjelper du meg å pakke den opp igjen, altså. Så... Ja. Det er noe faglitteratur. Og hva er dette her, da? Ja, det er ikke det sjokolade? Ja, er ikke det, da? Det er det. Ja. Det er vel antagelig noe jeg som har bare blitt... Jeg synes du sa vi ikke hadde noe ulovlig, ja. Det er bare lagt inn i, ja. Det har glemt igjen bare lagt sånn. Lagt inn, jeg glemt, ja. Skulle du børse på denne? Skulle du tjene penger på denne, vel? På en halv platte sjokolade. Ja, ja, ja. Takk, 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 ja. Du vet like godt som jeg hva som skjer på et sted som dette her. Folk blir halvgjerne av sult, strengere i etten. Ja, de selger gjerne sjela si for en bit av denne her. Men personalet er for å hjelpe, ikke for å friste. Vet du hvor mange kalorier en sånn inneholder? Sånn en. Hæ? Ja, tre, fire, fem. 500 kalorier. Fy! Oi, ja, fyrs og fyrs! Ja, det er... Sigaretter? Ja. Du tar bare en. La meg aldri se deg med sigaretter en gang til. Oh, jeg hadde ikke tenkt å spise opp dem der. Nei. Streng forbudt å røke her. Det er livsfarlig å røke. Vet du hva som skjer med bronkiene når vi røker? Som skjer med bronkiene når vi røker? Ja. Nå ser jeg ikke så langt ned i alt det jeg ser. Akkurat den der drøveren henne, den er rød. Så. Har du noen ganger trukket en rasp opp og ned i pusterøret? Ja, hver lørdag, det gjør det. Jeg er vel ikke så drivet, og du har rasper i pusterøret. Nei, akkurat det samme som skjer når du røker. Bronkene blir røde, de blir sprukkende, de blir såret, de blir blodige, de blir full av skorper. Til slutt blir du kvalt av bronkitt, eller det som verre er. Ja, men du må innrømme at det smaker veldig godt med en røyk, sånn etter kaffen. Kaffe? Ja, litt om kaffe her. Kaffe! Kaffe, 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 kaffe! Koffein forgifter alle organismen. Koffeinet forbinder seg med mavesatsen. Ligger og syder og bobler ned der. Det kommer til å etse tvers gjennom maven. Du dør av forgiftning, du. Selv med de forferdeligste smerter. Ta den nå. Ta den nå, tyggegummi her. Den kan også ta. Det her er noen sånne tannpirkere. Det har kanskje ikke så mye bruk for dem akkurat her. Kanskje. Vel. Her er nøkkelen. Alt personell må være inne og i seng klokken 10 senest. Ja, ja, i seng. I seng, ja. Du, apropos seng, du, hvordan er det med å ha med damer på rommet her? Det er vel ikke så populært, tenker jeg. At, det hadde jeg grunn bare tenkt å ikke kutte ut helt, altså, det der. Du får melde deg for Dr. Gunnarsen for videre instrukser. Skal du hjelpe meg?
Dr. Barstad Gunnarsen, vær så god. Den i mann, ja, takk, send dem opp. Ja. Kunne de avse et sekund for å godkjenne lunsjen for i morgen? Selvfølgelig, oversøster. Frokost, et glass vann og et eple. Ja. Lunsj, en halv desiliter Dr. Barstad Gunnarsens helsesuppe. Ja. En teskje gulrotpuré, to spiseskjer hakket kålrot og svisken. Middag, 1 dl eplejus, 85 gram rå grønnsaker, 3 kvart pære og svisken. Alt i alt for hele dagen 250 kalorier, og det er alt for meget. Kutt det ned til 150. Ta bort svisken, oversøster. Ja, men er det helt klokt? Ja, men dette er et helsesenter, ikke et ferie igjen. Jeg forsøker å motivere menneskene til et sunt liv, og da forlanger jeg total underkastelse og disiplin. Hvis ikke de tror, oversøster, hvordan skal vi da få pasientene til å tro? En sviske, takk. En sviske. Hva driver du og forbrenner kalorier? Nei, bare fortsett. Jeg kan gå på gangen så lenge. Hvem er de? Det er jeg som er ny vaktmesteren her. Ja, jeg vil bare få lov til å gjøre dem oppmerksom på at det de så nylig var en rent faglig tillits- og sympatierklæring. Man. Akkurat. Og tolker det annerledes ville være en stor fornærmelse mot denne kvinnen. Nei, jeg sier ingenting. Jeg så ikke noe. Jeg er som en grav. Jeg er taus og stille. Da bad, søster. Deres tvilsomme rykte er i de beste hender. Nei, hvis noen spør meg om jeg så noe, så sier jeg så ingenting. Nei, men dette antyder at det skulle være noe å se, hva? Nei, jeg vet hvordan det er. Vi kan slå en strek over det der. Vi har jo alle våre drifter, vet jeg. Velkommen til Biovita helsesenter. Jeg håper de vil trives. Det kan du så. Takk. Dette er frøken Vålund, oversøster og første dietiker. Velbekomme. Hun vil da bli deres sjef, og de vil få arbeidsoppgavene av henne. Ja. Når det gjelder arbeidet her ved senteret, så ønsker jeg at det skal være lystbetont og skje i en kameratslig tone. Ja, jeg så jo det dere drev på med. Hvis ikke har vi også andre middel. Ja, akkurat. Du, hvordan hadde det vært med en liten lønnsforhøyelse? Fem minutter? Ja. Ja, samme for meg. Ja, dette får vi ta på en annen gang. Dette får vi ta på en annen gang. Får vi det? Det vil jeg bare si at det er stor fremtid for dem også her, hvis de er den rette mann. Ja. Det er nok det, ja. Ja. Her har vi en brosjyre. Den forklarer motiveringen og formålet med hele helsesenteret. Vær så god. Punkt 1, les den. Punkt 2, lær den. Punkt 3, adlyd den. Punkt 4, Roger og ut. Oversøster vil vise dem litt omkring og gi dem nærmere ordre. Da var det nok litt verdt å vise frem, hun. Litt av skreppet, hun, der, gitt. Der har du sikkert opplegg. Jeg sier ingenting om det, så jeg. Men husk på det med lønnsforhørelsen. Josef? Ja, det er litt av et parti du har gjort der inne. Ja. Det er litt... en av deres plikter blir å forestå renholdet. Blant annet vaske denne gangen og denne gangen. Ja, vi får ta en gang av gangen, kanskje. Her har det vært vegg-til-vegg-teppet som har krympa det. Og dette er auditoriet. Det er auditoriet. Ja, det skal håndskrubbes hver morgen. Ja, det er her helseprofeten sprer sitt ytterst deprimerende budskap til helsesenteret sultne. Han foreleser om dietens velsignelse for det syke legeme. Ja, han tok jo litt kraftig inn og det alt han der. Skal ikke spøke med slike ting. Dr. Barstad Gunnarsen er en fremragende forsker. Hans metode kan forlenge livet inntil 10 år. Du, der er ikke jeg så interessert. Jeg vil dø mett av dagen og mett i magen. Da skal jeg ha et siste måltid ved forrikål. Ordentlig sånn en nyrestøk ved som ligger sånn syder og bobler og fett og så mose potetene opp i samme kål. Vi må videre. Jeg har mange ting å vise dem. Ja, det har du nok. Ja, ja, ja. Det er rart å tenke på, gitt. En gang så har du gått rundt og stått foran speilet på badet og børstet flass av skuldrene. Ut og danse med jenter og hjem med jenter under hver arm. Ja, ja, ja. Sånn kan det gå. Kommer de? Ja, jeg må stå og tenke på om han der hadde hatt et lykkelig liv, ja. Han har ikke hatt noe, for det er en hund. Ja, det er ikke lett å se forskjell i våre dager. Radioteater viser Kvinner i hvitt, en kjærlighetsdrama med Lille Rosin og frøken Solsmett i hovedrollen. Det er jo matklokken, jo menneske. Matklokken ringer for deg. Nå skal det bli godt med noe småvart og greier. Hva er dere? Det her er en helt normal.
normal 250 kaloris lunsj. Lunsj, det der, der. Du er lunsj, det jeg skal ha. Lunsj som det passer til en voksen arbeidsmann. Ja, ja, dette her er alt kroppen deres trenger. Absolutt alt. Det er ikke energi nok der til å få løftet øyelokken engang, skal jeg si. Ja, det er en ordentlig middag. Jeg jobber hardt nok her på senteret. Jeg jobber og slipper med boning av gulv og forskjellige ting. Det skal være ordentlig middagsmat. Ordentlig skikkelig middagsmat. Med ordentlig sånn, noe forrikål og sånn. Ikke noen grønnsaker og tull. Og skal være dessert. Og så skal være kaffe og bløtekake med marsipanlokk. Ja, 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 men jeg kan jo ikke gjøre noe unntak for dem. Ja, men se på dem selv da, mennesker. Det de er jo direkte overvektig. Det er ikke deg da. Jeg er firskåren og kraftig. Ja. Jeg sier det med en ting. Deres lidenskabelige appetitt kommer til å grave en grav for dem. Det blir ikke nødvendig med noe grav her hvis du fortsetter med den dieten din, skal jeg si. Da kan du bare pakke meg inn og sende meg hjem til mine sørgende foreldre i en liten konflutt. Men hvis det kan være på den måten, det er nok av dem som vil arbeide her. Det står folk i kø gjerne utenfor som vil komme inn og være vaktmester på Biovita. Ja, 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 ja. Det er de glade 30-årene om igjen. Jeg skal ha køer og arbeidsleder og litt av hvert. Jeg sier det er slutt på den tiden der nå, kamerat. I dag har vi full sysselsetting. Kom ikke med den greia der. Tenk deg om hva du sier, du. Vel, vel, vel. Jeg skal innrømme dem en ekstra sviske. En sviske? Ja. Jo, men det er ikke nok, det er skjønt. Jo, det får være nok. Er det de siste ord? Ja. Jeg synes du sa det skulle være kameratslig og hyggelig tone her, ja. Det er de siste ord, ja? Ja. Ok. Da får vi ordne ting på en annen måte. Lunsjen deres? Du kan bare beholde, jeg er på diet, jeg. Ta sviske også, du. Smelte seg tilbake fra 3 kilometers motionstur. Ja, ja, halt, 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 halt. Hva har vi under frakken? Det er... Det. Altså, jeg kom forbi akkurat der hvor... Der det svære treet. Så er akkurat som går over den der muren med det elektriske hjernet oppå. Der lå det... Der lå det... Det har falt ned fra treet. Det er... Fugleegg. Det er noen store egg. Ja, det er fra en veldig stor fugl også. Det er fra en trekkfugl. En trekkfugl, midt på vinteren. Ja, det er en typisk vintertrekkfugl. Kan se det på kamuflasjefarven på eggene. De syns ikke mot sneen, nemlig. Sånn er naturen. Det har naturen tenkt ut i sin vishet. Jeg er nemlig fugleornitolog. Dette er egg, så vidt jeg kan se. Er det egg fra... Det er arktisk brugle. Brugle? Ja, det kan man se på datostemplingen. Det er... Arktisk bruglen, den hekker jo nede i bruglene i Provence. Ja, ja, ja. Så flyr den opp. Den er jo enorm. Den har jo et vingespenn på en... Ja, en 30... Ja, ikke så mye, men... Og så er den så farlig. Fordi den angriper jo, og den bruglemammaen kommer til å bli rasende. Det er nemlig det verste bruglemammaen vet. Det er når hun kommer hjem, og brugleeggene har falt ned på gaten og er vekk. Da angriper hun mennesker, ikke alle mennesker. For bruglen er nemlig slik at den spiser ikke kjøtt. Den bare spiser mennesker som er vegetarianere. Og da kommer bruglen rasende når den ser at eggene er borte. Så angriper den først, og den går etter blanke knapper. Går den opp etter... Og var jeg dem nå, så ville jeg, før jeg har fått lagt brugleggen tilbake, få alle pasienter innendørs, for den angriper alle. Og gå selv i dekning, hold dem inne for all del. Jeg varsler nå at det er fare å være, og legger brugleggen tilbake igjen. Kom igjen!
Siden jeg kom hit, jeg husker hvordan det smaker. Og la meg smake. Jeg har det, jeg da. La meg få en pølse. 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 Jeg kan betale. Jeg kjøper en pølse. En pølse for 20 kroner. 20 kroner? 20 for en pølse? Ja, 20 kroner. 30 kroner. Jeg har penger nok. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100. La meg snabbe litt. Ta en til, du kan si hun gjemt 150 på den. Direktør Jørgensen har gått opp en halv kilo den siste uken. Et halv kilo, det er umulig. Ja, det må være en skrivefeil. Nei, det er ingen skrivefeil. Og han har gått kontinuerlig ned siden han ble lagt inn, og så plutselig. Og så han som var det beste bevis på mine teoriers bæreevne. Vel, han må under spesiell observasjon. Kutt ut all fast føde. Surrer de godt henne? Litt mer smør, kanskje. Og mer egg. Pass på, fest er fest. Og mer pølse. Mange meter med pølse. Og så etterpå, stekte epler med krem, kanel, kandisukker. Og så det rømme oppå der igjen. Rømme, ja, masse rømme. Stekt iskrem. Ja, jeg prøver en... Ruter 8. Knekt. Er Ruter Dan her? Og da tromfer jeg. Det neste skal jeg ha. Spares. Spares. Ja, fort da, det er din tur. Egg og bacon. Hva? Det lukter egg og bacon. Tull, det finnes ikke noe egg og bacon her på helsesenteret. Du tåler ikke dieten. Du har hallusinasjoner. Altså, det er underbevisstheten din som får deg til å tro at du kjenner dufter. Dufter som ikke finnes. Nå kommer jeg full fart på fyllen. Kom fort inn, fort inn. Aldri vært med på maken over, søster. Samtlige pasienter har gått opp i vekt. Alle sammen? Alle sammen. Obersen opp 4 kilo, frøken Paulsen 1,5 kilo, fru von Hallen nesten 4 unna. Og tenk på blodtrykket hennes da. Nei, alle kurvene er jo bare tøv. Kanskje vi skulle sløyfe gulrotpuréen også? Ja, jeg tror vi må det. Ned i væskemengden må vi. Og vi må foreta en næringskontroll av samtlige måltider før det blir servert. Og jeg tror vi blir nødt til å foreta en omprioritering av kalorikalkylen. Tror du det? Ja, visst. Det er jo en skandale. Men et helsesenter hvor folk legger på seg, det er jo bare tøv. Åh, du kan stole på meg, Alfred. Kan jeg det? Jeg skal stå ved din side, og vi skal løse problemene skulder ved skulder, ja. Og i fellesskap. Ja, takk. Ja, fint. Ute og driver på igjen. Ja, øvelse gjør mester. Søster, jeg stoler ikke på den mannen der.
57 år gang. Håper den rund og god. Vær så god. Dette den beste måltid jeg har spist på våre dag. Mine gratulasjoner, Fleksnes. Jeg setter jo veldig pris på å få besøk på vår lille restaurant av en konsenør som skal oversen nå. Takk for det beste komplimentet. Fleksnes, skal jeg få regningen? Øyeblikk. Ja. Jeg håper det var et smakelig måltid, mat. Og ja, eksellent. Glimrende kjøkken og kokken, alldeles ypperlig. Det var regningen, sier jeg. Det var en pølser og poteter, 145 kroner. Og så var det en pølser med 80 kroner. Og en kjøttpudding med makaroni, 180 kroner. Og så var det en vanlig flaske rødvin. Det 207 kroner og 5 kroner. Og to personer is med sjokoladesaus, 235,60 og kveldavgift kroner 100 pluss moms. Og da kom vi opp med nissen, følgen, og der, og det og sånn. God, det er god. 1236. Er ikke det litt vel dyrt? Dyrt og dyrt. Jeg vet ikke, når du betaler 3000 kroner uka bare for å få gulrot på det og kjeft oppi her. Det er jo veldig dyrt å drive i våre dager. Det er jo mer moms det der. Vi har jo våre utgifter. Maten skal inn, vi skal smugles over gjerdet. Og... Der runder vi av til 1500, da. Takk. Vi har spansk aften her i morgen kveld med olé og gitar og ikke sant? Skal jeg reservere et bord? Ja, hva er menyen? Menyen i morgen, det er på en spansk aften, det er da altså først har vi en kanapé som består av røkt pølse og spansk lungmos. Så er det da en vår si, hovedrett da for i morgen, det er spesialiteten, det er lapskaus Costa del Sol. Så er det da en spansk brødpudding med rød spansk saus hvis vi får den over gjerdet. Ja. Stikkordet for i morgen er erter, kjøtt og flesk. Stikkord. Omrøbrus. Ja vel, jaha, så her fikk vi endelig forklaringen dere har spist. Vi vil ha mat. Vi vil ha mer mat. Vi vil ha mer mat. Nei, hold opp, fy stille, her er det jeg som bestemmer. Fleksnes, opp av pakt, de har oppsagt øyeblikket, og dere andre opp på rommene. Fy skamme seg. Hva har du gjort, Fleksnes? Jeg er ruinert, jeg er helt ruinert. Dette er mine faste kunder alt sammen. De kommer til å flytte, og da må jeg bare stenge. Ja, men vi bør ikke akkurat ta det på den måten. Jeg mener, det kunne være plass til oss begge to her. Hvordan det? Nei, jeg tenkte, så kunne jo du få liksom 25% av bruttoomsetning. Ja, takk, jeg har mine prinsipper, Fleksnes. Man selger ikke sitt livssyn for en rett til linser. Nei. Nei, det er noe så det. Men da kan du sitte med linsen og livssynet ditt oppe i... Så kan jeg liksom drive på her nede, så kan vi samarbeide om det der altså, på en måte at du slanker dem ned, så feiter jeg dem opp igjen. Det vil gå dyrt å holde seg rundt her nede hele tiden. Så. Du har bare to muligheter, kamerat. Enten samarbeid, eller sammenbrudd. Slå til, Alfred! Oh, ja. Når de kommer ut herfra, så kommer de til å spise som svin likevel. Nå har vi i hvert fall full kontroll over dem, og du kan vise dem den rette veien. Ja, Dagmar, veien. Ja, vi skal ta dette som en utfordring, Dagmar. Vi skal bekjempe ham og seire. Vi skal vise at våre metoder er best. Sånn skal det sies. Opp til kamp! Ja, du har både min og hele personalets fulle støtte. Ja, unntatt vårt som jobber her nede i rotisseri, Ben Fleksnes Olé. Får jeg da utbringe en liten skål for doktor Barstad Gunnarsen og hans charmerende forlovede. For fremtiden og sunnheten. For fremtiden og fetheten.